Seriøst. Du, pass på hodet hans. Oi! Oi! Du har hvit dritt på jakka di. Anne, du var... Ja. Ikke bare. Hva var det? Nei, fett lov. Da er det grunn. Ja! Det er ferie til TV-en. Våkne opp! Hei. Han døde. Det er jo gutt her. Ja. Han er lagret der sånn hele friminuttet nå. Vi tror han er død. Han. Hvem lille bø? Jeg har tomt her i dag.